Vi har nå integrert systemnavigatoren inn i VVS-disiplinen også. Det samsvarer mer med egenskapsfeltet og utfyller de tidligere beregningsdialogene. I egenskapsfeltet bestemmer du kriterier for beregning av rørnettverk. Resultatet av kalkulasjonen samt kriteriene for det valgte systemet vises også her. For eksempel kan etasjeportvisningen av oppvarming, kjøling og drikkevannskretser bli automatisk justert og vist basert på strømretning. I DDSCAD 17 kan du bruke multiredigerfunksjonen i kalkulasjonsdialogen for å erstatte flere objekter samtidig. I tillegg kan deler av et system låses, slik at elementer ikke blir endret ved et uheld. VVS-disiplinen har i tillegg en ny merkefunksjon. Med denne kan du enkelt bestemme selv hvilken informasjon du vil skal vises. Klikk på den tilsvarende komponenten og bruk den nye merkefunksjonen direkte. Det er også mulig med flere typer informasjon skrevet ut på en rekke. Ønsker du å se flere videoer som dette, abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.